Halleis. Hallo. Da var det fornyet sesongkortet. Nye sesongkortet, ja. Ja. Viking er for meg alt. Jeg har fulgt Viking nå i 40 år. I tykt og tynt. Hvordan tror du det går i år? Jeg tror det kommer til å gå ganske bra, jeg, egentlig. Ja. Jeg har god tro. Ja. Ja. Jeg har alltid tro, jeg, men i år tror jeg, har jeg skikkelig tro. Dette her er da en god gammel caps som nå har knukket litt her og der. Men jeg har jo en del gode minner her. Cupfinalen i 2001, når vi knuste Bryne. Denne her er med meg i tykt og tynt. Har du hatt sesongkort lenge, eller? Ja da. Dette er 40. sesongen jeg ser Viking, men jeg har vel hatt sesongkort, tror jeg, i en 25 år. Det har vært mange oppturer og noen nedturer, men det er ingenting som blir så fort ferdig som en dårlig fotballkamp. Så er det de gode minnene du sitter igjen med, og de har jeg mange av. Har du solgt mange? Ja, det er gått en del. Over det lå i fjor. På Paddagsdato i hvert fall. Kjempe. Trenger masse folk på stadion. Ja, absolutt. Det er ingenting som er bedre som å komme på stadion med den stemningen, og så få en vikingseier. Det er herlig. Du føler deg som en stor familie. Sånn. Åh, herlig. Ok, takk skal du ha. Vær så god.